I acknowledge the acts, but not criminal guilt, and I claim legitimate defense. Den livsfarlige rasismen og høyreekstremismen lever midt iblant oss. Den lever på internett. Den lever i samtaler rundt middagsbordet. Og den lever også blant mange som mange lytter til. Den viktigste beredskapen, den må vi bygge i hver enkelt av oss. I et forsterket vern mot intoleranse og hatprat. For empati og toleranse.